4-3 situasjon. Kingpins hadde fordel. Oi, Chris med to enorme frags. Akisa, du ser han ute og fisker. Og det der kommer som en overraskelse på Saint. Akisa får en tredje mann også. Nei, det helt enormt det vi ser her nå. Demise I sin kjente form. Det to gear de har. Og dette da, Dolby. Klarer du det? Det gjør du ikke! Enorm rundeseier for Kingpin. Klart at fordelen den I en telekileire. I det jeg sier det, så kommer Julieto og meier ned to spillere. Dalkon, her det bare å spille på tida. Det ikke litt så utfordret for mye. Julieto med frag nummer tre. Skal få nummer fire her også da. Han jobber hardt, og han får det også til. Og da det opp til Dreamcatcher. Dette absolutt en runde han kommer til å prøve å gå for. Ønsker å skyte opp en åpning I døra for å pike gjennom. Å, det en god nade. Da det en mot en. Kan ikke bli stort mye mer spennende enn det her. Dreamcatcher har vel også en smoke til å legge på bomba. Dette her kommer til å gå down to the wire, det det ikke tvil om. Åh, Dreamcatcher bruker rett og slett for lang tid, men han klarer det! Og det så viktig runde for Rido! Det så viktig, og Dreamcatcher har vært så god og har en 4K-runde her. Nafu. Akis en enormt god posisjon. Skal han gjøre det igjen? Det skal han absolutt gjøre. To enorme kills I en så viktig runde. Det jeg aldri sett en enkelmannsprestasjon I en semifinale eller en finale. Altså et sluttspill I Telenor-ligaen på et kart som det Akis har her nå. Stillingen 15-7. Han har 39 kills. Altså det helt enormt. Så må dere passe på. Dere kan ikke la dette skje. Akis går helt bananas. Det må jeg spille på her, men her vil ikke være helt på her. En som helt på. Det Akis på tre. Kommer til å gå for fjerde og gjør og får også han. Julieto, han I fyr og flamme. Det Dolphy, Akis igjen. Dolphy kommer veldig bra på fire stykker på rad og rekke. Enormt spill av han. Et frag til for Demise. 15-8. En runde unna å være Norges mestre for første gang. En tatt ut, to tatt ut. Får nummer tre også. Enix får nummer fire. Og Enix avslutter det hele med et ace. Fantastisk spill. Og gratulerer så mye til Demise.no. De Norges mestre. Og ja, nei, det helt speechless.